til en ny episode av Liberaleren podcast, og det her, kjære vakre lyttere, opptaket gjort 17. juli 2023. Husk det i tilfelle noe har endret seg innan du lytter på episoden, som jo ofte har skjedd her i podcasten, vi snakker om ting, og så har hele verden forandret seg, sånn som det blir krig og ditt og datt, og ja. Det mye ting som skjer rundt omkring i verden som ikke vi kan fange med oss i nuet bestandig da. Kjære vakre lyttere, hvis du vil bidra med noen frivillige kroner til Liberalerens redaksjon, så kan du gjøre det på VIPs nummer 579172, VIPs nummer 579172. Husk også 5-stjerners rating i Spotify og Apple Podcast, det betyr meget, meget mye. Jeg skrev ganske nylig en liten artikkel i Sandefjords Blad om dialog, hvorfor det kan være veldig vanskelig noen gang, og det faktisk kom ut fra et innspill fra en av dere lytterne. Hei på deg, Svein. Det var du som sendte med det innspillet og som gjorde at jeg skrev det, og du har også fått se den artikkelen. Og dialog er også noe som på en måte dagens gjest er veldig opptatt av, så at vi skal nok komme inn på og greve litt i dybden her da. Katrine Lea Snidal, hei på deg. Hei, hei. Og velkommen. Tusen takk. Ja. Det må jo bare sies at du er jo veldig opptatt av det her med dialog, vi skal komme inn på det da. Men vi har faktisk snakket tidligere om også det at å lage podcast, og det var ikke bare noe vi fant på nå. Vi har snakket om det før faktisk. Mm-hmm. Så veldig gøy at du hadde nå anledning og mulighet til å være her faktisk. Men, fortell litt om deg selv først. Hvem er Katrine? Ja, jeg bor i Sandefjord, gift med Olav, har to jenter på 30 og 20, sånn ish. Og så har jeg hund og katt. Ja, jobber for Oslo Met, Folkeuniversitetet, med mye kommunikasjonsferdigheter, relasjonsledelse, coaching, veiledning. Det har jeg gjort de siste 20 årene. Ja. Så det gjør jeg, spiller poker. Jeg er Norgesmester i poker. Ja. Ja, det pleier jeg å skryte av, for det ble jeg når jeg var 50 år, og det er jo ikke så mange som får en Norgesmestertittel når man er 50. Nei, i hvert fall ikke fysiske idretter, men det er kanskje ikke så godt trent for å spille poker. Jeg må være klar i hodet da. Du må virkelig være klar. Du sitter og spiller 12 timer, og det er jo, jeg har på meg pulsklokke, og jeg bruker en del energi. Jeg blir ganske sulten. Ja. Ja, nei, så det liker jeg, og det liker mannen min også, og det er jo supert. Da reiser vi litt rundt og spiller, og opplever litt nye steder. Og, ja. Og kan dere bare fritt med dere på, eller hvordan fungerer det? Nei, det er ofte sånne turneringer da, som vi spiller. Ja. Så i Norge så har man jo lov til å være 20 personer og spille for 20.000. Det er sånn maksgrense da. Ja. Ja. Men så har vi jo ikke noen sånne kasinoer eller noe sånt i Norge, så derfor så reiser vi ofte til andre land, for der er det mye mer mulighet for å spille da. Ja, og der kan du bare komme og spille. Jeg kan jo bare komme og spille, ja. Så det kan du også. Ja. Nei, jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Jeg har litt skjetong sett bak ryggen på deg der, faktisk. Ja, det ser du. Men det er bare for kos med kompiser og i det hele tatt, og det er vel aldri jeg som pleier å bli vinner. Og sånn begynte det med meg og mannen min også. Altså, det var bare kos, og så skjønte jeg at dette får jeg faktisk ganske godt til. Ja. Og ble med i NM og fikk liksom bra resultater da. Ja. Så da var jo det gøy. Ja. Og nå har du deltatt over flere år, sant? Ja, jeg har spilt i 10 år. Mm. Veldig gøy. Og til deg vakre bønner oppe i Nordkapp, som elsker gambling. Han er mer på tipping og betting og sånt da, så Katrine får du høre mer av her, og en dame for deg, for en som liker gambling. Det er sikkert noe å mene om politisk også, vil jeg tro da. Ja. Men du, altså fortell litt først om det, om den politiske oppvåkningen da. Vi kan begynne det, for at du har en... Har jeg skjønt det riktig, det du fortalte meg før, en svigerinne som har fått oppvåknet? Er det mer riktig å si det politisk, eller? Ja, man kan vel si det sånn. Anne Lindbo er jo min svigerinne, av søstre til mannen min. Ja. Mm. Bor i Oslo og er nå ordførerkandidat for Høyre. Ja. Ja. Så vi snakker jo en del politikk og diskuterer litt. Jeg vet jo liksom ikke helt om jeg er politiker. Nei. Men så har jeg alltid likt Venstre, da. Ja. Og så nå når ungene har flyttet ut, så har jeg på en måte litt mer tid til å sulle i huet mitt. Ja. Så jeg trengte liksom noe å bruke litt huet på, energien på. Ja. Ja. Så da tenkte jeg at det var spennende med politikk. Ja, det må vi si. Jeg ble jo med i Venstre i fjor sommer, og du kom nå i januar. Ja, ja. Så vi har felles. Vi er ganske ferske i Venstre, og jeg er veldig fersk som politiker også. Ja. Ja. Men så liker jeg veldig godt å lære nye ting. Ja. Elsker å lære noe nytt. Mm. Så det er jo en motivasjon da også. Men og hvorfor Venstre ikke Høyre? Hva satt du deg inn i for å finne ut hvor hørte du hjemme på det politiske kartet? Liksom? Det er jo litt det at jeg har stemt Venstre, så jeg vet jo at jeg liker Venstres politikk, men jeg har jo stemt andre partier også. Ja. Det er nok mye det her liberale synet, altså den friheten til å kunne leve
livet ja. Best mulig for den enkelte da. Ja. Har du letet noe frem til hva du er? Altså, jeg jo liberalist, mm. og for meg, til de fleste i Venstre som sier at jeg liberalist, jeg blir respektert og godtatt for det, men i, ja. Mange i Venstre sier de sosialliberal. Jeg vet ikke om man har så mange andre varianter man sier det, men har du grublet på, føler du, eller driver du enda lite hvor du passer inn? Jeg er nok... I beskrivelse, altså. Ja, nei, jeg er nok sosialliberal, jeg jo. Ja. Men jeg liberal. Ja. Mm. Og jeg veldig opptatt at vi skal få lov til å være oss selv, vi mennesker. Altså, ja. Og jeg stor aksept og respekt for at vi finner det parti vi hører hjemme i. Altså, ja. Jeg ikke så veldig opptatt av å snakke ned andre fordi de velger noe annet. Jeg synes på en måte at det veldig fint i Norge at vi har på en måte den fleksibiliteten da, ja. Til å finne hvor vi hører hjemme. Ja, og respekten for det, og det nettopp de tingene vi prater litt om. Ja, det er jo det. Så det veldig, veldig, veldig fint. Ja. Der tror jeg du veldig, veldig like og enig, for å si det sånn, og det på mange mulig vis bra da. Men hva synes du, du sier ungene har flyttet ut, hva synes de om en politisk mor? Synes de synes det er spennende. Eller? Nei, de synes det er spennende. Og begge kommer til å stemme Venstre. Så det er veldig synd at eldstedatteren min har vært medlem i Venstre i flere år, så hun kjenner jo godt til det, mens yngstedatteren min, som er da 21, hun er i Australia nå, og det synes hun var litt synd. For da nei, hun kan jo stemme for det. Kan hun? Ja, ja, det er jo sånn, du må jo sendes av gårde foran stemme, du må gå på ambassaden eller noe sånt. Ah, ja, da ja, kommer hun til å gjøre det, da skal jeg fortelle om det. Ja, for det var det jeg skulle komme på å si, vi har jo litt, selv reklame er jo veldig viktig, for Katrine er altså nummer 28 på lista for Sandefjord Venstre kommunestyret, så gå inn og gi et ekstra kryss der for å få frem litt ja, gode krefter på, ja, på venstre siden, så ja, vet dere det er viktig det. Men har du merket noen endringer der selv sånn politisk, si fra du var yngre til nå, er du... Har du merket noen reise, eller har du alltid vært liberal, eller hvordan har du tenkt noe over de tingene? Jeg har alltid vært liberal, men jeg husker når jeg fikk min eldste datter, så stemte jeg KrF. Ja. Og det var den ene gangen da, men det var fordi den gang så kom kontantstøtten. Ja. Og jeg var veldig opptatt at jeg skulle være hjemme de tre første årene med begge barna mine. Ja, gi dem mest mulig tid. Og gi, ja, og for min egen del også, at jeg liksom lærte dem å kjenne, og at det var liksom... morskjærligheten og ja, det som var viktig da. Så da ble det en viktig sak å stemme på. Ja. Nå vet jeg ikke, hadde kanskje stemt annerledes i forhold til kontantstøtte i dag, når jeg ser litt hvordan den veien har gått, men, men for meg da så var det viktig. Ja. Så har jeg nok alltid vært på en liberal side, det har jeg. Ja. Det er veldig fint. Har du grublet noe over noen politiske kjepphester? Er det noe du brenner mest for? Er det noen spesifikk grunn til at du har lyst til å prøvet politikken. Ja, jeg tenker hvis jeg kan være med og gjøre en forskjell for noen som er i en god retning, så vil jeg gjerne forsøke det. Jeg har tenkt i det siste litt på det med fastlegekrisen, da, for det er jo virkelig en fastlegekrise. Ja. Og sett på forskjellige løsninger i forhold til det med helsehus og sånne ting. Ja. Og jeg brenner litt for det med psykisk helse. Så jeg kunne godt tenke meg å se nærmere på fast psykolog. Ja. Om det er mulig å på en måte få til en ordning med en fast psykolog. Det er mange som sliter med psykologiske problemer, altså psykiske problemer som varer livet ut, som man ikke blir kvitt på en måte. Nei. Og da skulle inn og ut av forskjellige ordninger med nye behandlere og nye kontakter i et sånt sårbart utfordring. Da. Ja. Det synes jeg er spennende. Ja. Og så synes jeg det er veldig spennende. Nå er jo jeg i Sandefjord og bor i Sandefjord. Jeg har bodd i Sandefjord i mange år, hele livet. Ja. Og jeg ser jo på Sandefjord med et litt annet blikk nå. Har jeg merket da det siste halve året da. For når jeg kommer inn i saker som betyr noe for Sandefjords befolkning, så å lære om byen og være i byen på en litt annen måte da, synes jeg er kjempespennende. Og så får jeg se litt og lære litt, for jeg kanskje finner ut av hvor... og mine sko skal stå best da. Ja, ja. Mm. Jeg har også veldig sånne store, romslige overordnede grunner til hvorfor jeg er i Venstre, så det med sånn der vi er nå aktive i dag i laget i den lokalpolitikken, så er det litt sånn, da blir det litt sånn ryggmargsrefleksen, den liberale ryggmargsrefleksen som har gitt deg dine innspill, fordi at sånn som jeg er opptatt av antirasisme, integrering, næringsutvikling, det er veldig store ting. Ok, næringsutvikling, det kan ha noe med på lokalpolitikken for andre, men sånn andre store tingene da, det med dialog, altså det her vi skal prate om i dag, sånn, de tingene er litt sånn stort å være lokalpolitiker da. Mm.
Men da må man kanskje bare koble på refleksen, tenker jeg da, sånn i ryggmargen. Ja, og jeg har jo jobbet i skole, eller altså på universitet i skolen, og med læring og utvikling, og jeg synes jo skole også er veldig spennende. Og det med hvor mange som hopper av, altså mange som ikke får fullført, og som Camilla snakker om nå. Ordførerkandidaten vår fra Venstre, som er superflott. Altså det med å få inn yrkesfag på ungdomsskolen, tror jeg er kjempe klokt, og få kanskje mer yrkesfag, og enda tidligere da. Ja. Sånn at man får et større spekter, rett og slett, i utdanning. Ja, nei, jeg er helt enig i det. Jeg er veldig redd selv også med egne erfaringer med tre barn, av det her med hvor vanskelig skole kan bli hvis det på ingen måte er noe gøy, og du bare møter utfordringer og motstand og så videre, og spesielt på enkeltfag, si sånn som matte da, så blir det veldig markerende for veien din videre, og det er veldig trist hvis du kanskje er supergod på noe helt annet som du kunne gjort mer praktisk da. Så at, jeg støtter veldig, veldig den. Ja, så at man har noen valg der, det tror jeg er veldig viktig, sånn at man kan finne. Det er ikke sånn at du drar til sjøs noe mer, liksom. Det kommer jo aldri tilbake til den tiden heller, hvor man bare dro ut til sjøs hvis man var skolelei, eller, så vi må finne noen andre løsninger. Ja. Og så er jo samfunnet kompleks, altså det er jo... Det er ikke så lett å være ung, tror jeg. Nei, og det var det jeg skulle si, det med mental helse. Jeg tror, og det er en utfordring som er større i dag enn før, for at tough it out er liksom det man er vokst med opp med selv. Men, altså, det er mye tøffere, det er mye mer alle mulige presser innenfor alle vinkler i dag for unge enn for oss da. Sant? For det var helt noe å gå på fotballbanen eller på korpset, og nå er det 100,000 ting å forstyrre deg. Sant? Så det er klart, det er mye tøffere mentalt i dag. Jeg sier ikke at jeg skal bortforklare at jeg også bør tough it out litt, for all del ikke jeg sier, men nok tøffere å vokse opp i dag. Det tror jeg jo. Det er i hvert fall annerledes, så man må på en måte forstå det litt med dagens samfunnsutfordringer. Da. Mm. Man kan ikke gjemme seg bort, eller få de pausene da, som kanskje jeg fikk når jeg var ung. Nei. Nå er jeg litt over 50, så det er jo en stund siden, men altså, det er et annet samfunn, og da må vi liksom løse problematikken også ved å se på hvordan er samfunnet. Da. Ja, vi må bevege oss i riktig retning i hvert fall. Ja. Men du, altså først, du har også hatt litt podcast før. Hva handlet den om? Den handlet om å lytte, lytteferdigheter, og det var litt spennende, fordi det var før stortingsvalget forrige... 2019 altså. Ja, 2019. Og da var det litt spennende med han Vedum, fordi han flagget veldig høyt det med å lytte. Ja. Og jeg har jo jobbet med lytte og lytteferdigheter med mine studenter. Så jeg hadde bare fått med meg da, at Vedum ofte sa det er viktig å lytte til folket, og han viste det også mye, at han lyttet til folket. Mm. Så jeg sa da på den podcasten, det var jo da 4-5 måneder før valget kom da, at Senterpartiet kommer til å få mye stemmer i år. Ja. Fordi de viser at de vil lytte til folk, og de gjør det også. Ja, mm. Så kan man jo diskutere om selvfølgelig... De lytter og ikke handler, da. Det er nettopp, og det blir jo dumt å late som man lytter, uten at man egentlig gjør det. Ja. Men det med å lytte er jo utrolig spennende, og det er noe vi er skikkelig dårlige på. Ja. Vi mennesker tror at vi er gode på lytting, men vi lytter veldig ofte sånn at vi hører hva som blir sagt, for å egentlig bare si det vi skal si, da. Ja. Så vi følger sjelden opp da. Men det gjør vi jo litt alle sammen. Jeg har jo en stor helt også, glemte den til det før vi går i gang da, men Dale Carnegie. Ja. Han har jo en bok, Hvordan vinner venner, som gis ut av Lille Måne forlag i Norge. Den er fra 1936 og trykkes enda opp. Ja. Og den er så full av, og jeg har jo notert og styrt, at det er en fantastisk bok. Det handler ikke nødvendigvis om sånn, hvordan vinner venner, litt sånn amerikansk how to win friends liksom. Men det er bare den hverdagsplattheten som vi glemmer. Altså det med respekten, dialogen, forståelsen, alt det her på de helt enkle hverdagslige tingene som vi bare glemmer bort da. For jeg tror vi alle går litt i fella. Vi går alle i fella. Ja, altså, og det er det studentene mine i mange år på en måte har blitt mest overrasket over, og kanskje tatt til seg som det mest nyttige fra studiet. Mm. Det er det å lære rett og slett å lytte som en lytteferdighet da. Mm. Og bruke, da, de bruker jo den i familien sin, med vennene sine, på jobben sin. Altså det gjelder oss alle mennesker, fordi vi snakker sammen, vi er sosiale. Mm. Så er vi så dårlige på rett og slett det å være litt nysgjerrig og lytte på flere nivåer da, som er en ferdighet. Mm. Det er rett og slett en kommunikasjonsferdighet, og det handler om da. Ja. Hvordan lære oss å lytte bedre, ja. Og hva skjer da i relasjonen. Ja. Ja. Du, ta det med at du har forelest på Oslo Met. Hva er det du har forelest i, og hva konkret? Hva heter faget for eksempel? Faget heter veiledning og coaching, og coaching og relasjonsledelse. Ja. Så det er på en måte det handler om. Så det er jo en profesjonsutdanning innen veiledning og coaching da.
Ah, ja, ok, så du har utdannet andre coacher egentlig? Ja, jeg utdanner andre coachere. Så har jeg også skrivet master om i 2004, som het Coaching, trendy eller nødvendig. Ja. Og det var en veldig spennende masteroppgave å jobbe med, fordi da var coaching et veldig trendy ord. Ja. Ikke sant? Men så kommer de nye begrepene, fordi samfunnet tvinger de litt fram. Mm. Og det med å ha en coachende lederstil handler jo mye om å ta vare på medarbeiderne sine med all den ulikheten som er der, og på en måte la kompetansen blomstre, da. Ja, ja. Hente ut motivasjon. Og det er mer det å ha en dialog med folk, enn å be folk å gjøre noe. Ja, men jeg har bannet litt i kjerka det sikkert. Ja. Men folk som da, og nå snakker jeg ikke om det, men folk som skal coache andre da, sier da i for eksempel en ledelse på jobb da, det blir jo dessverre veldig ofte sånn at nå gjør dere som jeg sier. Da coacher man ikke. Nei. Nei. Men er det ikke sånn det veldig ofte likevel blir da? Ikke hvis man har lært det. Nei. Nei. Det gjør jo ikke det. Nei. Det er jo poenget. Og når du først lærer og det sitter i ryggmargen din, så klarer du ikke noe annet. Nei. Uansett på en måte, for det blir en del av deg. Og dette handler mye om holdninger. Ja. Handler mye om verdier. Og det jobber vi jo mest med. Mm. Og som er det du skrev i den dialoginnlegget ditt, som på en måte handler om å ha respekt for andre mennesker. Og ha en likeverdig syn, da, at selv om du mener noe annet enn meg, så er vi likeverdige i det å ha vårt eget syn. Ja. Så man må på en måte jobbe mye med verdigrundlaget for å få det til da. Ja. Nei, for min erfaring med masse jobber etter, jeg også en gang i tiden drev i politikken til 90-tallet, og så etter det bare masse innenfor næringslivet og sånt, og det er veldig sånn at det er mangelvare på lyttende ledere, fordi man tenker som oftest at man, jeg har jo alle svarene, så da må jo alle bare høre på det jeg skal si i svarene. Men jeg er jo helt, men jeg, altså, jeg er jo heldig overbevist, som ateist, heldig overbevist om dialog og samtale, og respektfull dialog og samtale, som også Dale Carnegie er veldig opptatt av. Og hva gjør det med motivasjonen? Hvis du skal fortelle meg hva jeg skal gjøre hele tiden, da får du ikke en motivert medarbeider. Nei. Og vi har jo ledere som har kompetanse på å være leder i dag. Det er ikke sånn nå lenger at du får liksom lederskiltet på, og så er du, har du dermed autoriteten. Du må fortjene autoriteten din i dag som leder. Ja. Hvis ikke, så velger folk deg bort, og så bytter de jobb. Ja. Og det har jeg aldri forstått. Jeg har aldri forstått det her med at man ikke forstår med at når folk er motivert, ergo hvis de sier blir sett, blir hørt, blir lyttet til, og så videre, så gjør du alltid med jobb. Ja. Det er jo enkel matematikk. Ja, det er altså, som det, å vanne en blomst. Ja. Rett og slett, du vanner mennesket, eller gir det næring, da, til å få lov til å vokse og gro, og gjøre de tingene man trives med på sin måte. Ja. Og man trenger ikke forstå egentlig alle sin måte, men man trenger å respektere det, at vi har ulike måter for hva som motiverer oss. For noen så er det penger, noen så er det liksom ansvar, noen er det arbeidsoppgaver. Ja. Vi har ulike måter da. Ja. Og det der, vet du, det overrasker meg så ufattelig mye, fordi at jeg er ikke over 15, men jeg blir 50 neste år, så det er noe med det, man blir litt visere med alle, faktisk. Ja. Sorry, unge folk, man blir litt visere. Og når jeg ser nå, for jeg merker min respekt for andre, den dialogen, den øker bare mer og mer og mer, fordi jeg forstår og ser forskjellene. Og folk er jo så ulike. Så å tro at nå skal jeg lede alle på en samme type måte, for eksempel, eller fortelle alle på en måte at nå skal vi gjøre sånn og sånn, og så setter folk enten og blir glad for det, blir sint for det, blir leise, kanskje blir redd, blir skuffet, du får alle mulige følelser ved å være på en måte. Ja. Det fungerer jo ikke. Nei, og det er jo, mor Teresa hadde jo den her lederkonferansen for veldig mange år siden, hvor hun hadde mange toppledere i hele verden, og så stiller hun to spørsmål, de sitter der og venter på et langt og klokt foredrag, og så sier hun, det som er viktig for ledere er, altså, do you know your people? Ja. Kjenner du de du jobber med? Ja, og det må være ektefølt. Det må være ekte. Du kjenner folk som du har pratet mye, du har lyttet til, du har respekt for. Da kjenner du medarbeiderne dine, og så er det do you love them. Ja. Ikke sant? For hvis ikke vi kan være glad i mennesker, så er det veldig vanskelig å være en god leder. Altså det er som forelder. Du er jo på en måte litt leder for ungene dine da. Og hvis ikke du er glad i ungene dine, da tror jeg du gjør en ganske crappy jobb. Som forelder, det tror jeg du gjør som leder også. Kvern opp i hernen, man tenker hvor glad er ungene dine. Ja, men må du tenke. Nei, det er tullet, men... Nei, men da går de tingene av seg selv da, ikke sant? Fordi du er jo glad i ungene dine. Ja, og da klarer du å være litt sånn, du tar dem på fersken og gjør gode ting også. Ja. Ikke bare det de gjør feil. Nei, nei, nei. Så skryter du, og det er sånn er vi mennesker på jobb også. Men likevel, det er et perspektiv der, det med kjærlighet. Nå er du inn på enda mer dypere enn det jeg ikke har vært inn på, fordi at det der er ikke noe jeg har reflektert over da. Fordi at jeg er veldig opptatt av bare respekten. Mm.
Nej, jag åtade mer det, men poängen att mitt fokus har varit på respekten för varandra, men den biten med kärlighet. Och det är vi egentligen kommit in på det, alltså, för det som var grejen var att jag skrev ju ett läsinlägg i Sandefjordsplan som var på lördagsavisen. Black Eye ges ju bara ut 3 gånger i veckan nu. Så det var bra att komma hem. Den kom också idag i Sandefjordsplan på nät. Och det är att jag är upptatt av diplomatiska framgångsmetoder, respekt, samtal, dialog och allt det här då. Så föreslår jag till slut en dialogkonferens då. Men, och ett av de tingarna jag ställer spörsmål där då, vi kan komma in på andra ting som också på en måte är lite vanskligt trubbelt tema. Men hur kan du för exempel skapa och förena könsliberale och religionsfrihet? Och då, ja, då må man bara säga det som det, att det finns för exempel muslimska krafter som hatar könsfrihet. Då kan du inte älska. Men det är ett perspektiv in i den biten där då, och det är därför jag säger jag har varit upptatt av respekt. Men det med kärlek, du måste älska det. Det är en vansklig gordisk knut då. Det är vansklig men också faktiskt lätt. För det även om någon är helt olika för det, så har alltså olika för det, så är det en grund till. Ja. Alla människor har en grund att de är som de är. Ja. Och jag menar att det är viktigt att ha en rätt och sett stor kärlek för människor i det stora hela. Man kan göra mycket dumma ting och säga mycket dumma ting. Ja. Men du kan vara glad i människor rätt och sett. Ja. Ja, ja. Och det by the way, för de dock som upplevt mig och som vet att jag är lite sån tullebok någon gång. Jag liker och älskar att tulla och grilla folk lite. Ja. Men det är alltid kärlek i bunn. Ja, nettopp. Jag har aldrig varit ondskapsfullt med någonting. Men det är artigt att skapa lite latter. Och lite ja, och jag lite tror att hvis man då inte har den kärleken så blir det mycket ondskap. Yes. Samma med makt liksom. Makt är fint. Du kan bruka makt av ditt till massa kloka ting. Ja. Missbrukar du makt av det så är det inte okej. Okay. Nej. Nej. Alltså, ondskap är liksom lite motsatt av kärlek. Så jag tror jo mer vi kan klara att vara glada i varandra då, även om vi är olika. Mm. Och vi tränas otroligt lite på det att vara glad i olikhet. Ja. För vi människor är sådana att vi har behov för konformitet då. Vi har behov för att höra till, höra hemma och vi vill göra lika ting. Ja. Jag växte upp i en familj med 4 bröder, mamma, pappa och jag. Mm. Och vi hade inte så väldigt rum för att vara uenig. Någon familjer har det. Vi har inte haft det så mycket. Men det att tränas på att vara olik då, tränas på att vara sig själv, tror jag är väldigt klokt. Mm. Då lär man också att älska och ha kärlek då för olika människor. Ja. Jo, nej, jag känner ju det här i ryggmargen när du säger det. Jag har bara liksom aldrig reflekterat den biten, men det är väldigt fascinerande som man kan gå in på det då. Men men helt till slut för vi går in i en liten reklampaus här, det med hur vill du se då i det att skulle leda andra med kärlek då, ska säga på den måten. Och du kanske inte är så begeistrad för Johnny på lagret egentligen. Mm. Hur ska du göra det då? Tänker det är inte så viktigt om jag är begeistrad eller inte begeistrad för Johnny på lagret. Johnny på lagret jobbar där för han förhoppningsvis trivs med det. Mm. Och då tänker jag, hvis jag är ledaren till Johnny, så är det ju min jobb att han ska ha det så fint som möjligt på jobben. Uavhengig av vad jag liker eller inte liker. Alltså, det är rätt och slett att ta på sig en lite sån professionell hatt eller eller ta på sig mänskhjärta eller om man bara har det. Ja. Har man det inte så måste man jobba lite med det, tänker jag då. Ja. Bli lite bevisste och reflektera runt det rätt och slett. Ja. För det är viktigt att alla har det bra på jobben och alla är ju lika viktiga. Ja. Och trivs inte Johnny på jobben så är ju också min går ut över det. Han gör ett dåligt jobb. Ja, då gör han en dålig jobb. Det går ut över de andra på jobben säkert, inte sant? Så då blir ju min uppgave att finna ut lite då. Ja. Vad ska till för att han ska få det bättre på jobb? Ja. Eventuellt finna en annan jobb, hvis ikke det kommer att funka. Det är ju nog med det. Alltså jag tänker att man ska pröva att ha det bäst möjligt och trivas bäst möjligt då. Ja. Jag digger det. Vi ska gå till en reklamsnutt, Katrine, men du letar fram lite politiskt och personligt så kommer jag från väldigt sån lite kyniska, hare, liberalistiska miljöer som hvor den ekonomiska liberalismen har alltid varit viktigst. Men för mig har alltid verdiliberalismen varit viktigst. Så jag tror du också är en ganska god verdiliberalist egentligen. Och det digger jag att höra så väldigt, väldigt hyggelig. Ja. Ja. Vi är strax tillbaka. Yes, tusen tack kära vackra lyttare av Liberaleren podcast. Det är lite trubbel om dagen i Acast-systemet där man inte helt skönt det själv, men det kan se ut som det plötsligt ligger någon som lyssnar oss. Och det vet vi att det är många som lyssnar på oss, och det är bara tullet att ordna sig säkert på ett eller annat vis där då. Men det är väldigt fint med goda tillbakemeldinger och ja, engagerade lyttare, och jag satsar ju på att vi ska få fler av er engagerade i tiden framöver, så hoppas vi också Acast får
ordnings på tellinga sine. Jeg driver jo også SMB Norge podcasten, og der plutselig også ting stoppet opp, da, og Acast driver og leter og styrer. Hva det som skjer? Jeg tror ikke de helt vet hva de selv driver. Men jeg skal ikke kritisere dem for mye. De leverandøren min, så jeg skal holde stilt om det da. Sitt fortsatt her med Katrine Elia Snildal, som da også har forelest på Oslo Met i det her med coaching og ledelse og kommunikasjon, relasjon, kommunikasjon skal notere her da. Du, hva tenker du om det jeg konkret foreslo i det lesebrevet her i Sandefjordbladet med en dialogkonferanse? Det, jeg vet ikke hvorfor på en måte det var, kom frem i hodet på meg da, men det var jo det her med, og det var jo Pride som var foranledningen til at jeg tenkte på det da, fordi at folk kaster flagg og brenner flagg og ditt og datt, og da det jo igjen det her, som jeg sier, kjønnsliberale verdier og religionsliberale, det altså respektere folk av sin religion da. Så dessverre noen kan være litt hissige på ting og tang da. Men en dialogkonferanse det, hvor meningen å ta fjerne miljøer fra hverandre, inn sammen og prate, det evig. Hadde det vært en god idé? Ja, det krever jo at man har litt innsikt og ferdighet i hva en god dialog. Mm. Jeg tror kanskje det er viktig å vite hva det, rent kunnskapsmessig sett, og at man også behersker den ferdigheten. Ja. Hvis ikke, så tror jeg det kan bli mye kranglinger, rett og slett. Ja, jeg tenker så mye respekten inn med at du er uenig med meg, og jeg omvendt, og så skal man ha en respektfull dialog basert på det, og så se hvor nært man kan komme hverandre. Ja, og jeg er helt enig med deg. Jeg synes det er en kjempe... Altså det er der man lærer nye ting. Det er der man får øynene opp. Det er når vi har gode dialoger. Mm. Men det, som sagt, så kreves det at vi vet hva en god dialog er. Mm. Ordet respekt, for eksempel, det er jo et ord som vi tenker umiddelbart at det vet folk hva er. Ja, ikke alle som oppfører seg sånn i hvert fall. Ja, ikke sant? Og så altså, spør folk da, hva legger for eksempel du i ordet respekt, Klaus? Mm. Nei, jeg skal godta at du har din mening som ikke nødvendigvis er like min. Ja. Og så skal vi snakke på likt nivå, i hvert fall på om si det tema vi eventuelt er uenige om da. Og at ikke jeg skal hisse meg opp, eller bli sint på deg, eller liksom... Hva skal du gjøre da? Snu det andre kinn til. Nei, du skal jo vise et positivt engasjement, og du skal inn i en slags dyp forståelse av hvorfor... Si Pride da, for eksempel. Si en som er religionskritisk til deg. Ja, hvorfor er vi der? Hvorfor er det sånn at du er veldig imot at noen skal få uttrykke sitt kjønn, for eksempel. Gå inn i dybden, og så prøv å forstå det. Ikke fordømme det, men prøv å forstå det. Det her er også, by the way, noen ting som jeg har adressert noen ganger opp gjennom her i podcasten, det er at diskusjoner på nett og alt det greiene her da, det er det at, for eksempel, ta MDG da. Det er så mange som er så hissige og sint på dem i Oslo. Men MDG, Lan-Marie Berg og disse, mener ikke noe vondt med det de vet der og står for, og vil endre i samfunnet. De tror bare på noe helt fundamentalt annet enn det du selv tror på. Men da blir de likevel fremstilt som noen ondskapsfulle jævla, som ikke vil at du skal kjøre dieselbilen gjennom Oslo, sant? Sånne ting. Det er ikke det det handler om. I alle partier så ligger idealismen i grunn og bunn, for de fleste. Ja, der er noen som er, sier karrierepolitikere, you name it, og så videre. Men idealismen ligger i bunn for alle partier i Norge, det er jeg ganske sikker på. Folk vil vel, de tror på noe helt annet enn du selv tror på. Ja, og så har man noen prinsipper som man liksom følger litt da. Jo, men du følger ikke prinsippene av ondskap. Nei, absolutt ikke. Det er jo fordi at du tror på noe. Ja, og da når du er inne på ondskapen, så er det den kjærligheten vi snakket litt om i sted. Mm. Fordi hvis ikke du igjen har kjærlighet da, så blir det ofte ondskap. Mm. Jeg er litt usikker på det du sier med å bruke veldig mye tid til å forstå, fordi jeg tror hvis vi spør mye hvorfor da, hvis vi går veldig mye i hvorfor-spørsmålet, så har vi mennesker et sånt behov for å forklare oss, eller forsvare oss, eller, jeg synes det veldig, og der er det hjemme på en sånn type teknikk da, eller ferdigheter innen dialog, som for eksempel er å stille gode, åpne spørsmål, hvor vi kaster egentlig hvorfor i søpplebøtta. Ja. Fordi hvorfor-spørsmålet, det har så mye ved seg, det gjør så mye med folk, som egentlig ikke er bra. Ja. Men kan man være nysgjerrig på en annen måte? Kanskje ikke vi trenger å forstå alt. Ok, men hvordan skal du da komme videre da? Si at du skal prøve å forene to veldig uenige parter, og de kan ikke bli enige, men du skal prøve å slags, finne en slags vei for dem likevel. Hvordan skal du da komme i mål da? Jeg tenker at man skal bli kjent. Ja. At det er viktigere å bli kjent enn å forstå. Altså jeg er jo min egen, hva skal jeg si, ekspert da, på meg selv.
Men det er jo, det er jo, ja, det er vi jo, tror vi da. Ja. Men det er jo mange ganger vi sliter med å forstå oss selv også. Ja, ja, ja. Så det der å bruke veldig mye tid på hvorfor, og det å forstå, ja. Tror jeg kanskje kan være litt bortkastet, rett og slett. Ja. Jeg tror i hvert fall vi bruker opp mye energi før vi egentlig kommer dit, hvor vi kommer til det spennende da, som er det nysgjerrighetsgreia, med hva er som gjør at, at vi er så uenige. Mm. Ikke sant? Det er jo også en måte å stille det på. Hva som gjør at vi er så uenige? Hva kan forene oss da? Hva er faktisk likt? Ja. Og hvordan kan vi leve sammen, eller hvordan kan vi få lov til å være så ulike og forskjellige uten at vi går til krig med hverandre, da? Ja. Og det er liksom litt det jeg synes er viktig å jobbe med, det er hvordan kan vi som mennesker få lov til å puste frist i samfunnet og være oss selv. Det er et helt umulig prosjekt å skulle forstå hverandre. Men det er klart at kunnskap, får vi litt mer kunnskap om forskjellige sider ved oss, eller forskjellige temaer, så har vi et litt annet utgangspunkt til å forstå kanskje litt mer. Ja. Så tror jeg det er veldig mye som er spennende uten at vi forstår det. Vi kan finne nøkkel til mye løsninger uten at vi trenger å gå den, hva skal jeg si, naturvitenskapelige veien, er ofte ved å plukke ting fra hverandre, ja. Og sette det sammen og forstå det. Men når vi jobber med menneskelige relasjoner, så er det en litt annet utgangspunkt for hvordan vi skal løse ting, da, ja, også, mener jeg. Ja, men så er det jo en stor utfordring her, da, spesielt for enkelte miljøer, og det er jo det at i den vestlige verden har vi jo total ytringsfrihet. Det er kulturkrasj. Yes, Erdogan som skal nekte Sverige inn i NATO fordi man brenner Koranen der, som enkelt sier at 1 av 10 millioner mennesker har gjort det, da skal ikke 10 millioner få lov å komme inn i NATO. Det er lov å gjøre det i Sverige. Det er ytringsfrihet, sant? Så hvordan skal du forene sånn? Og jeg mener, for all del av mangel på respekt, så er det jo idiotisk å brenne koraner. Ja. Like idiotisk som å brenne en Torah eller en Bibel. Det er helt, det er på et amøbenivå å gjøre sånt, og tro at det er en fin ytring. Men du har rett på det for det. Ja, jeg synes kanskje det er litt rart å tenke at vi må forene også, ja. Kan man ikke på en måte leve sammen, uten å skulle måtte forene alt mulig. Altså, jeg tror det er litt sånn vestens tanke, at det er veldig mye vi har og gjør og tenker og holdninger som er veldig bra i Vesten. Ja. Jeg er kjempetakknemlig for at jeg bor i Norge. Ja. Og så tenker jeg at vi skal være litt forsiktige også, da, med å tenke at alt skal være sånn som vi tenker. Altså, nå snakker jeg ikke om sånn type menneskerettighetsting. Altså, det er ikke lov å... Altså sånne ting som ikke er lov, eller som er veldig... Men altså, hvis du skal for eksempel forene, da, for å si det sånn, eller akseptere, er kanskje et bedre ord. Ja. Fordi det handler jo om at du må akseptere ulikheten. Ja, ja, ja. Og det er jo uten tvil det viktigste her. Altså. Og det var ikke misjonen min med å skrive, og det skrev jeg også i leselegget, at det er ikke det at liksom, du skal være enig. Nei. Men liksom skape en slags forståelse av... Ulikheten, yes, ja. Og det man kan forstå ulikheten ved å på en måte undersøke ulikheten, men uten å bruke hvorfor, tenker jeg da. Bare for å være litt sånn flisespikker på akkurat de spørsmålene vi stiller. Fordi jeg har sett så veldig mye at folk går i forsvar, og da går folk i forsvar, så stenger du utviklingen, og så blir det ofte ikke en god dialog. Så det er bare et spørsmål som kaster bort. Hvis du skal ha en god dialog, så skriv det på en lapp og kast i søplebøtta. Og så kan man bruke mange andre gode hva og hvordan, og så hvilke spørsmål som er superfine. Og så er det spesielt det man lytter da. Ja. Du, altså, speaking of the djevelens advokat her da, nettrollene, måten de debatterer på. Min løsning per nu, hvis jeg møter på et nettroll, og det er bare dumt, det er jo aldri svaret. Fordi da legger det som bensin på bålet. Men jeg synes jo det er trist at det er blitt sånn at nettrollene raljerer såpass mye rundt omkring på alle mulige forer. Altså mange nett, eller aviser har jo måttet stenge vekk kommentarfeltene sine, for det er bare søppel som skjer der. Slutt, jeg sa det så direkte. Men hvordan skal man klare å møte om det? For det, jeg har faktisk møtt på folk som har vært forferdelig asshole og nettroll på nett. Møter dem. Superhyggelig, trivelig. Og så tenker jeg, hvorfor kan ikke du være like trivelig når du skriver noe på Facebook? Har du spurt dem da? Husker ikke. Tror ikke det? Nei. Det var bare noe som jeg bare slo meg inn her nå. Men, men liksom, ok da. Men hvorfor har du 2 ulike personligheter da? Hvorfor er det så... Ja, vi mennesker er jo komplekse. Altså, vi har gode sier og dårlige sier, alle mennesker. Altså, er vi kanskje ikke helt bevisst hva vi gjør hele tiden da? Så... Jeg vet ikke. Jeg har sett en del av de nettrollene, de blir forferdelig stygg.
Så stygg som at jeg tenker at sånn du aldri som person egentlig, og likevel så holder du på sånn da. Ja, og det noe med den handlingen vi gjør og den personen vi er da. Jeg tror dessverre at mennesker kan gjøre, altså vi kan alle gjøre kanskje dårlige ting uten at vi dårlige mennesker av den grunn. Ja. Så et eller annet behov det jo der. Ja, jeg en diagnose. Ganske, ja, en diagnose. Vi må jo da stille en diagnose hvis vi skal hjelpe dem. Ja. Du vet jo det, altså skal man få hjelp så må man ha en diagnose. Hvis man ikke, det, så trenger man jo ikke det. Det ikke sikkert det diagnoser. Det kan bli litt voldsomt. Ja. Det kan bli litt voldsomt, og det skal vi jo aldri slenge ut heller. Diagnoser til folk, det for de profesjonelle holder på med. Men altså... Jeg jo enig med deg at, at det florerer. Jeg tror på en måte den ondskapen er en del av en del mennesker. Så vi får det ikke helt bort. Så det litt det der du sier, hvordan skal vi håndtere det? Og jeg tror jo at jeg helt enig med deg at flammer til bålet skal vi ikke gi. Og jeg tror at jo mer vi ser det, og det noe som heter at språk skaper virkelighet. Så jo mer vi på det språket, da, jo større virkelighet blir det. Så hvis man kan ignorere, men så det et behov for å bli sett. Ja. Så hvordan kan man da, jeg tenker at det handler mye om å bli sett. Ja, det jeg ikke forstår, det denne, at det så, denne, spesielt denne meme-kulturen som kommet da, det med at man alltid skal gjøre narre folk hele tiden. Har du gjort en tabbe eller whatever, så skal du narre det. Altså det her opplegget, det tullet med moxene som det ble med de solbrillene og alt det greiene her da, det jo dypt kris i hans liv sikkert. Og så skal man gjøre det lattelig og gjøre narre vann på alle mulige vis da. Og det, nå var det et litt ekstremt eksempel, for som leder i et parti selvfølgelig skal du ha en sti ren fra leder, så forstår man riktig, jeg synes ikke det bra det han gjorde på ingen måte. Men den gjør en narre folk og latteliggjøring og i hele tatt, den bringer jo ingenting videre, synes jeg. Den splitter. Ja, kanskje vår egen udugelighet da, så vi kan bare sende litt til han. Ja. Det noe i psykologien som heter projektering, altså prosjektere. Og vi har jo et stort, en stor forventning på oss om å være lykkes på alle mulige områder, noe vi da dessverre ikke gjør. Det er jo ikke, vi klarer jo ikke å lykkes på alle områder, så det å sende gårde da til Moxnes da, en udugelighet som vi kanskje, vi har vel alle nasket litt, da skal jeg ikke slå alle over en kam, men vi har jo alle gjort dårlige ting da. Vi har jo alle vært unge uansett. Ja, vi har alle vært unge, vi har gjort dårlige ting, altså, og det å sette seg på sin høye hest og liksom skape formeninger om hva andre skal gjøre og ikke gjøre, det er ikke jeg så fan for da. Nei, jeg helt enig med det. Men jeg tror det kanskje et sånn, hva skal jeg si, et menneskelig behov for å på en måte skittkaste, da, handler jo litt om å frigjøre seg fra sin egen skitt. Ja. Kanskje, vet ikke. Det noen hissige debatter som jeg kom på her i fart og bare noterte. Vaksiner versus antivaksiner. Innvandring versus mot innvandring. Pride eller ikke pride. Ruspolitikk. 5G. Jøder får fortsatt mye hets. Islam, likestilling, kvinnefrigjøring, antirasisme versus rasisme. Det er veldig mange hete sånne debatter som på en måte kunne vært et eksperiment på å finne ut kan man møtes og treffes. Er det noen du er engasjert i forresten som du tenker liksom hvor det blir mye debatt eller hat, hvis det er lov å si det på den måten da? Det er jo som regel der hvor folk er veldig uenige da. Jeg elsker å gå inn i de debattene, for å si det sånn, eller de dialogene. Jeg synes det er utrolig spennende med forskjellige meninger, forskjellige mennesker. Og jeg er jo generelt veldig glad i folk. Og jeg tror det er derfor jeg liker det, for jeg er ikke noe redd for konflikt, eller jeg er ikke på en måte sånn redd for at vi er uenige, eller at vi er forskjellige. Nei. Jeg synes det er spennende. Og så synes jeg det, men så synes jeg samtidig det er litt vondt, når det er ting som betyr så mye for folk, at man liksom gråter, eller går av skaft, eller blir helt hissig, eller altså, at det er, ja. Eller blir slådd for eller at du elsker noen, eller fordi, ja. Sant, altså det, ja. Det synes jeg, men, ja. Det finnes jo noen grenser som man må sette seg opp på, sant? Ja. Vold er jo en av de, synes jo jeg, uten tvil. Ja, altså, så, det skal man ikke godta eller akseptere, i det hele tatt. Så det, ja, nei, altså, jeg tror man må rett og slett møte, det høres jo floskelt ut, men man må møte veldig mye meninger og mennesker med en form for respekt og likeverd, da. Spesielt likeverd, uansett om man er et teit menneske, for å si det sånn, så må du møtes som menneske. Så er det grunner til at folk er som de er. Og de vet vi ofte ikke, og det er ikke sikkert vi trenger å vite de heller, men jeg synes det er litt interessant å vise hva ønsker du å oppnå med det. Fordi det er jo noe folk ikke er så bevisst på. Det er rett og slett, hva oppnår jeg hvis jeg gjør sånn? Hva oppnår jeg hvis jeg sier det? Så er man ikke så bevisst og reflektert da.
Nei. Så jeg nok litt for å bevisstgjøre folk, fordi hvis du bevisst, så kan du også ta litt andre valg i livet ditt. Ja. Da det ikke sånn at du bare sitter i baksettet i livet og bare lar deg føre med og gjøre og sier dumme ting. Nei. Men du tar mer bevisst og reflekterte valg da. Ja. Jeg tror nok hvis man begynner å lete seg rundt omkring, og igjen da, kommer med vishet og blir litt eldre da, at det finnes mange skår i skåla i livet til veldig mange egentlig. Ja. Så en grunn til at folk oppfører seg. Jeg tror dessverre det, og da tror jeg da, å møte det sårbare mennesket da, mm. i stedet for å tenke at man møter et ondt menneske, så kanskje man møter et sårbart menneske på sett og vis da. Så er det kanskje en bedre, et bedre møtepunkt da. Ja. Jeg kjørte jo da en test en gang på, jeg trenger ikke navnet en gang, men apropos det med Dale Carnegie og det her med bekreftelse hele tiden, mm-hmm. på en positiv og respektfull måte, så gjorde jeg det på en eller annen som var superkjent for å være ekstremt forferdelig nettroll. Så kjørte jeg bare, jeg husker ikke helt hva det gikk på. Og til slutt så endte det opp med at vedkommende svar, men ja, fantastisk enig vi ble nå, og så hadde visst forståelse, hadde visst hele tiden, på en sånn måte som jeg spydde ikke hat, som alle andre gjorde, sant? Og så ble det en god dialog ut av det likevel, da. Ja, da er du inn på kjernen, ja. På den gode dialogen. Du ja. Møter folk med respekt. Mm. At folk kan få lov til å være seg selv, uten at du fordømmer, mm. eller stiller hvorfor. Da har du liksom gjort noe riktig, tenker jeg da, noe klokt og riktig. Ja. Du som har forelest og i det hele tatt på det her med sånn coaching og ledelse og kommunikasjon, og ledelse, hvordan minner du deg selv på kommunikasjon og dialog, samtale med andre? Har du noen metoder, er det noen metodikk? Har du noen trening du gjør, eller er det noe mestrer du for deg selv på noen måte, hvordan du skal møte folk i samtale og dialog? Veldig ofte så tenker jeg at det er klokt å kunne være litt stille. Mm. Fordi det er veldig mye som skjer veldig fort. Og en dialog, en samtale, uansett om den er varm eller kald, for å si det sånn heftig, eller, så det å kunne trekke seg selv litt tilbake, se litt sånn i fugleperspektiv, da, eller helikopterperspektiv, hva skjer akkurat med oss nå, ja. Hvordan er liksom klima og temperaturen her, ja. Det kan være litt lurt å ta liksom et skritt til side, eller et pust i bakken da. Mm. Og det har jeg faktisk øvd mye på. Jeg er en litt sånn utålmodig person som kan prate mye og hive meg på. Ja, ja det er jeg også. Ja, det er du også. Så det å på en måte øve litt da, på å være litt stille, ja. Og kunne vente litt før man sier noe, eller, det har for meg vært nyttig da. Ja. Hvordan blir man bedre på å lytte? For det ikke bare, ja, men ikke bare lytte, du skal jo faktisk få det inn der også. Ja, du er bevisst her, sant? Yes, altså ja. Først, det er jo rett og slett kunnskap. Ja. Må få litt kunnskap om hvordan kan jeg lytte. Mm. Og så er det å øve, og gjerne med en som observerer deg, som er god på det, mm. som kan på en måte snakke litt smekker om... Smekker deg hvis du ikke lytter nok. Ja, men så i hvert fall... For eksempel, hvis man velger den metoden, så kan du det. Ja. Kanskje litt for lite smekking. Jeg er ikke så for smekking, egentlig. Nei, men også som kan på en måte snakke litt med deg, da, ja. Om de tingene du gjør. Si for eksempel, du sitter og snakker med noen som sitter med en kulepenn, da. Mm. Vet ikke om vi... Ja. Har en kulepenn her, ja. Ja. Det har vi, men ja. Som sitter der. Ja. Ja. Eller sånn som du også gjør nå, du ja. Sier ja, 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 veldig mye. Ja. ja. Og nå blir du sikkert litt stresset fordi jeg påpeker det. Men altså, det faktisk er en... sikkert det er et podcast-triks. Jo mer du sier ja, ja, så bekrefter du for den andre til å snakke mer. Men det kan også bli forstyrrende. Det kunne blitt vært sett på som en utålmodighetsgreier. Ja. Mm. Nå setter du også armene sammen. Som vi kan tolke på mange måter. Altså, det her har du det der, det å ha en observatør som ser hva du gjør når du øver, og så kan komme med feedback og snakke med deg om de tingene, og hva det betyr. For en, armen i kors, ja. Ikke sant? For noen sitter med armen i kors for å slappe av, og koser seg med det og slapper av. Ja, ja. Andre, sånn som jeg kanskje opplevde det nå, som vi kunne snakke om etterpå, er mer at, oi, nå sier hun noe som treffer meg. Kanskje, ikke sant? Kanskje, hvem vet. Ja. Nå bare synes jeg, men det, da har vi en samtale om det etterpå. Ja, ja. Mm. Og så øver man på nytt. Mm. Og så oppdager man noen ting, og så øver man på nytt. Mm. Og det å lytte er en ferdighet som, det tar i hvert fall 21 dager. Da må du øve hver eneste dag, og være bevisst på at hvorfor du øver. Hvorfor 21 dager? Ja, det er noe med at en vane... Det er forskning, eller? Det er forskning, ja. Hvis du skal endre en vane, eller endre en ferdighet, da, så må du øve veldig mye. Ja. Rett og slett for å få det inn litt i blodet. Ja, for kroppen krever et år på vekt. Ja, nettopp. Det skjer jo. Ja. Og vi må øve mye mer enn vi tror, rett og slett. Ja. Og være mye mer bevisst. Altså det å sitte og lytte, det er jo
du kan sitte nå og lytte på meg og vente på at du skal si det neste som står på arket ditt. Eller du kan lytte til meg, og så kan du si... Ganske tomt er det faktisk. Ja, det er flaks. Ja, ja. Ja. Eller så kan du si, og det var spennende, kan du fortelle meg mer om det? Eller så kan du si, liksom, oi, hva kjenner du i kroppen når du snakker om det? Altså sånne type ting. Da lytter man på et dypere nivå, da. Mm. Men alt er jo trening. Alt er trening, og dette er trening. Det er ferdighetstrening. Yes. Uansett egentlig hva du gjør. Jeg har sett noen litt sånn syke bilder fra Hitler, ja. Som dukket opp her for noen år siden, hvor han står og øver på posituren foran speilet. Tatt bilder av hvordan han skal. Sant? Nettopp for å se styrke ut og selvtillit og sånne ting. Ja. Ja. Og det der er jo spesielt sånn som for eksempel kommunikasjon er jo ikke en type, det er mange varianter. Mm. For eksempel, det er mange år siden jeg drev og holdt noen innlegg og taler for folk og sånn når det er med politikk. Sant? Så hvis du plutselig vi satt i en sånn situasjon, ja, men det går jo fint, for du kan jo prate, liksom bare, nei, men du har ikke gjort akkurat det. Det er en helt annen kommunikasjon, enn å sitte for eksempel i mikrofonen her nå, da. Og så kommunikasjon kommer på mange måter. Ja, og jeg tror da, når du er tilbake til den dialogkonferansen, som du nevnte i den spennende artiklen din, så tror jeg at hvis man skal lykkes med noe sånt, så må du ha mennesker som driver den konferansen, som er gode på nettopp dialog. Det holder ikke å være god på å snakke med folk, men du må rett og slett ha ferdighetene, kompetansen, sånn at du kan mestre ulikhetene og det når det kommer. For det er ganske ubehagelig. Og da har man jo noen kloke ting og noen ferdigheter som man kan bruke rett og slett når det oppstår. Da. Ja, det er jo ikke uten grunn at diplomater ofte blir såkalt toppdiplomater, sant? Ja, ikke sant? De er gode på akkurat den biten der. De er gode på akkurat den biten der. Som mellombarn er av og til i familier også, som blir gode på å liksom megle mellom den eldste som alltid setter regler og har rett, og den yngste litt mer sprettende, kreative, urolig krokka. Da. Nå generaliserer jeg veldig, men altså, ja. Nei, man må være god på det. Ja. Og ha kompetanse på det, rett og slett. Det er en ferdighet og et fag. Det tror jeg vi skal få mulighet til å snakke mer om. Jeg vet ikke, hva tenker du med livet som fersk aspirerende politiker? Hvordan blir det fremtiden? Det blir veldig gøy. Det er kjempespennende. Det er et relativt da, nytt felt for meg, hvor jeg lærer å kjenne meg selv bedre, og andre mennesker, og politikken, og byen. Og jeg hadde et superbra førstemøte med Venstre, som vi hadde i januar, hvor jeg virkelig følte meg sett og hørt, som overrasket meg egentlig. Litt at det var så fint som det ga bare mersmak. Ja. Og som jeg startet med, hvis jeg kan være med å gjøre livet litt bedre for noen mennesker på noen områder, så har jeg veldig lyst til å kunne bidra med det. Og det er jo sånn at alt er jo politikk. Det er så mange som sier til meg kjedelig, sånn, skikkelig fælt, hvor det er. Men alt i livet ditt, eller ikke alt da, men mye i livet ditt blir jo likevel politikk. Veldig mye er politikk. Så det er veldig spennende å ha de brillene på, og se verden og livet litt med de brillene, synes jeg er veldig spennende. Så jeg gleder meg bare til å lære mer og se hva det bringer fremover da. Veldig fint, Katrine. Nå skal vi se hvor mye god vi blir på dialog, for det her er noe du har forelest på i 20 år. Kanskje må vi gjøre det på nytt igjen, hvem vet. Kanskje. Men vi kan helt sikkert snakke om masse andre ting og politiske ting etter hvert som du også går på den politiske reisen som du sier du er begynt på, fordi at det er veldig trivelig, og ja, det er jo bare fint å ha dialog. Absolutt. Det heier vi på. Ja, ja. Det heier vi på. Tusen takk for din tid, og så ses vi igjen plutselig. Takk skal du ha. Takk.